Edvard Moseid står med høyrearmen langt inn gjennom gitteret som skiller ham fra sjimpansene i dyreparken. Han kommer ikke løs. Apesjefen, Dennis, holder armen hans i et jerngrep på den andre siden. Edvard vet at apen kan rykke hele armen hans av hvis han vil. En voksen sjimpansehann er 10 ganger sterkere enn en voksen mann. Kaldsvetten spruter. Sekundene sleper seg av sted. Duellen mellom dyreparkens direktør og apenes konge er på ramme alvor. Bak seg hører Edvard en liten apeunge klynke. Det er Julius, rikskjendis, sjarmtroll og rabagast. Alle barn i Norge kjenner ham. Det har gått føljetong om han på TV, og det er kommet bok om den gripende historien hans. Det er på grunn av ham at Edvard er havnet i denne pinefulle situasjonen. Han er i gang med å forsøke å føre Julius tilbake til apeflokken.